Spørsmålet er hvor lett er det å redusere aktivitetsnivået ditt? For spørsmålet om kanskje hvis superego kobles inn her, kanskje superego spiller en rolle her sånn? For jeg mistenker at de som blir utbrent har også en slags mental disposisjon som ikke er helt optimal, selv om de har tilgang til lekenheten, energien sin, som de fyller inn i prosjektene. Så tror jeg kanskje de er så redd for å bremse det, for jeg tror de er redd for at de ikke eksisterer hvis ikke de har fullt pupp fra motoren, altså at det ikke er full kraft på motoren. Så jeg tror de ofte har en slags sånn superego, eller ikke nødvendigvis superego, men en mental forestilling som sier at altså, hvis jeg ikke bruker energien min, eller rett og slett en stemme som sier du får ikke lov til å sette deg selv først, for da blir du lat, og det å være lat er å være slem og uskikkelig. Så jeg tror de er redde for å senke tempoet fordi de assosierer ikke optimalt tempo med latskap, og det vil de ikke identifisere seg som, så de klarer ikke å slappe av. For andre kan det være at de ikke får lov til å føle seg udyktige, liksom. Hvis jeg ikke yter optimalt hele tiden, så føler jeg meg ikke flink nok. Så jeg får ikke lov til å senke tempo, for da yter jeg ikke top notch, og da er jeg ikke flink nok. Så det er nok kanskje en sånn type perfeksjonisme-mentalitet i det også. Og så for noen så tror jeg det rett og slett er opplevelsen at hvis man ikke...